kan du bare jeg har egne med meg her. Men jeg kjøpte den. For den ute og brenner bål. Det skinnhansker så jeg kan ta i... Sikkert ikke billig her, vil jeg tro. Nei, for det ligger jo veldig usjenert. Så har de en sikker påfrede havet. Litt lenger, ja, men det var jo på denne siden av byen, da. Oppå her. Ja, han går og ler hele tiden. Ja, det var kjempe-ok. Da er jeg på nytt sted i dag igjen. Halm fortjenesten går ut til Danmark, halm kommune og halm til inntektene. Ja, han sa det da vi var på Skriverøyet, da vi møtte på den fra kommunen som befaring. Og da sa han en der til, nei, sånn, det her en gammel dansk avtale, så mesteparten av fortjenesten har den gått ut. Da har jo vi hatt veldig mye, sånn, for foreldrene våre, så kom jo de, mamma og pappa, bygde jo hus i byen etter hvert. Først på Id, og så i byen, og fikk jo være med på den oppover. Hva er det her? Prøver å tåkelegge indre. Jeg klarer det. Ja. Let's go to the next one.